Badende gutter. Alt liv har sin opprinnelse i havet. Vårt biologiske mangfold har utviklet seg herfra til mer avanserte livsformer. Lyset brytes i vannet og får de badende guttekroppene til å fremstå deformerte i tråd med lysbrytningens logikk. Kroppene forkortes, og fargen endrer seg. Kroppene gir assosiasjoner til froskeaktige amfibier eller amøber, som om de er fullstendig i pakt med sine omgivelser, i en slags opprinnelig naturtilstand. I dette og andre av Munchs bilder fra omkring og rett etter århundreskiftet, skjer en vending bort fra de symbolistiske og ladede temaene fra første halvdel av 1890-årene. De kan således oppfattes som en kritikk av 1890-tallets dekadanse, hvor menneskets forbindelse med naturen korrumperes av kulturen og det moderne samfunnet. Stilistisk er imidlertid badende gutter, utført i tråd med 90-tallets idealer. Linjene er lange og svungne, mens fargene er tynt påførte, noe som bidrar til figurenes bløte preg. Mangelen på horisontlinje gjør at vi rykker tett innpå motivet, noe som gir skildringen et innelukket preg. Det synes nærmest som om figurene befinner seg i et akvarium. Bildet er et av flere badebilder fra Munchs hånd, og kan ses i sammenheng med badende piker fra samme tid, og det senere badende menn fra 1907. Tidens publikum var fortrolig med slike bademotiver, der persongalleriet gjerne bestod av nakne barn og kvinner. Bademotivet ble populært blant flere skandinaviske malere på denne tiden, som hos for eksempel danske Willumsen og svenske Eugen Jansson. Fremstillinger av nakne menn var mer kontroversielt. I disse bildene er det tydelig at Munch er påvirket av de vitalistiske kulturstrømningene rundt århundreskiftet, som også fikk nedslag i kunsten. I den vitalistiske bevegelsen søkes det etter livskraften slik den manifesterer seg i både naturen og mennesket. Og derfor blir menneskets kropp et sentralt symbol for livets vesen. Mot slutten av 1890-årene utviklet Munch et livssyn som var naturens evige kretsløp som fundament.